Low line. Huh? Go low line to from my link farm. See, that goes there. Så går det Danmark, tenker jeg. Skiltet det ganske tidlig. Terminalet gjør meg rette fil her. Hold oss til høyre her. Men da skal det gi utfils. Det får bli et annet år. Kjøring nå, så hadde det vært kjøring. Ja. Her skal vi. Ja.